Halmstad stiller med følgende lag. Nummer 1, Carl Johan Jonsson. Nummer 6, Mikael Rosén. Nummer 7, Mikael Dørlitz. Nummer 8, Jonas Evaldsson. Nummer 10, Anel Raskai. Nummer 12, Thomas Vidaskas. Nummer 14, Ivan Lias. Nummer 15, Josie Se. Nummer 18, Markus Olsson. Nummer 21, Kutin Bala. Og nummer 16, Victor Jo. Dagens dommer er Martin Lundby, assistentdommere Atle Pedersen og Steffen Abrahamsen. Velkommen skal dere være til dagens finalekamp I denne kolde land. Og det skal handle om Viking mot Halmstad. De to lagene skal gjøre opp om femte, sjette plassen. Skuffende turnering for begge lag sådan. Viking har stilt med rekrutter I sine kamper mot Sørlandslaget og tappte altså I går 4-1. Halmstad har ikke produsert veldig mye offensivt og har heller ikke skått så veldig mange mål og derfor så spiller disse to lagene om plassering. Dere har gjerne hørt speaker gå gjennom lagene. Jeg skal gjøre det ganske kjapt. Halmstad stiller med Jonsson I mål. Nummer 6, Rosén. Nummer 7, Görlitz. Nummer 8, Sævarsson. 10, Kosovo. Midtbanespilleren Raskai. 12, Sverre. 14, nysigneringen Ivan Diaz. 15, Josie C. Markus Olsson vil vi finne til venstre. Kvitten Bala vekk I sammen med Victor Jung. Viking på sin side stiller med Arel Østbø I mål. Trond Erik Bertelsen spiller bekk. Bjørn Andersson gjør sin debut for Viking på stopperplass I sammen med Christian Landu. Håkon Skogseid på høyre bekk. Jan-Erik Delande. Sammen med Valen Berisha, Thomas Okolowski og André Danielsen og Birke Bjarnason utgjør jo midtbanen og spissen Erik Nevland som for øvrig også lagets kaptein. Det har vært et ineffektivt Halmstad I denne turneringen så langt har produsert fint lite I sine kamper har vært mye på tvers og bakover så håper jeg kanskje at Halmstad I dag kan vise seg frem fra en mer leken offensiv side har fått fart på både Bjarnason og Sokolowski som stod over første kamp I turneringen på grunn av småskader ok, det bra Bjarnason med en liten hælskade Sokolowski med litt stive muskulatur I lårene men altså nå klar for kamp igjen litt et kort hjørnespark for Viking et frispark vil ikke bli tatt nede I kroket ok da vil vi slå en hardt innlegg går forbi alt og alle treffer inn Halmstad spiller og det kast til Viking Hefti Bjørn Andersson flykter inn I feltet for mulighet Svensken og det nære på at han gjør mål I sin første kamp allerede etter tre minutter jo kjent som en målskårer kom faktisk på andre plass på av målskårer for Geis forrige sesong midtstopperen som god på dødballsituasjonen og blir selv frem som spiss av og til når laget trenger å produsere noe på tampen av sine kamper Stenge minne! Skogseid mot Sissé godt bort av Sissé til Ivan Diaz Rolig, hopp opp
Ja, men det blir en feilpassning, og Sissé kan sette fart på mot Østbø. Det kan bli mulighet her for Halmstad. Og Andersson får sendt i veien med susende takling. Viktig takling sådan. Blir også skadd. Andersson og holder seg til øret. Det blir et brudd her og en mulighet for Halmstad. Virker mer hissig på grøten I dag, svenskene. Görlitz med innlegget. Sissé! Ja, det farlig at denne mannen får stå fritt I feltet. Bør jo markeres Sissé. Brukbar mulighet for Halmstad som har produsert mer I løpet av fire minutter enn det gjort I turneringen så langt. Mot bakkastet, Sissé oppe. Kommer aldri på den skikkelig Bjarnason. Sett I vei Bertelsen. Andersson. Skrovski finner Nebland, og han finner også til andre. Brukbart forsøk av Viking. Fortsetter med Bertelsen. Får corner ut av situasjonen. Landu og Andersson klyver opp I feltet for å skape trøbbel for Halmstad. Blir plukket av Sissé, den storvokste spissen. Og ut kommer Jonsson. Markus Olsson. Yes. Gjør litt. Bra frispark. Hei! Takk til det, Østermann! Merkelig nok så får ikke Gjør litt frispark I situasjonen. Skaper litt irritasjon og frustrasjon. Görlitz. Ut til Jung. Innlegget til Jung for svagt og går bak mål. Halmstad tapte jo 1-0 for Geis. Det var en veldig, veldig sen scoring av Abdul Rahman. Kom med dig, Björn. Berisha. Bra Björn, god ball. Öppna fotan. Så det kastas långt. Håkon! Thomas! Fra Bertelsen mot Andersson. Han ble jo slått I hodet her, Andersson. Så skytes det fra Sokolovski. Nebland prøver å flykte den videre. Bommer jo totalt på sin utrustning der Karl Johan Jonsson kom ut med et lavt bombefly. Yes. Kom igjen!
Bjarnason jobber hardt I press. Og frispark. Emil Raskai, den sentrale midtbanespilleren, har jo spilt alle kampene til Halmstad I denne turneringen. Kom igjen, Stenge kamp, Frispark mot Joe Sisse. Skikkelig duell med Andersson. Visse Andersson. En kontraktsmulighet. Jeg vil ikke utnytte den, men en fin vending av spillet fra Raskai til Victor Jung. Det løpt opp av Berisha. Han får nesten slått inn likevel. Får en bakpassning til Görlitz. Kvitt inn balla. Bjarnason. Nebland, altså keeper Jonsson har ro I kroppen og får gitt ut til sine sentrale midtbanespillere. Dias. Flott passning opp til Görlitz. Good job, Anel. Dale. Halmstad får frispark. Motbakkastet. Skogseth må bare gi til et gjennomspark når det blir presset av Markus Olsson. Kom ut, Betty! Kom ut! Kom ut! Bala. Kom ut! Raskai mot Sisse. Der Landu, Landu. Snapper opp andre boll Görlitz, men så tapper han den igjen, og Danielsen og Viken kan klive fremover I banen. Der ute til Landu. Ja, innlegget hans dessverre for Viking for svagt. Kom på plass igjen, Rosner! Kom på plass igjen! Hei!